Nå får ikke dere vikinger sin avslør hva det er. Hva er det for noe? Noen som vet det? Beste middel mot brannskader fra brennesle, er det noen som vet det? Ingen som vet det? Er dere helt tette, eller? Kan jeg si det? Nei. Ja, ja, men du har juksa da, vet du. Ja. Safta fra inni brenneslea er det beste du kan bruke. Så hun tok tak i den første stilken hun dro opp, knuste den sammen og smørte hendene inn med den saften. Og dermed satt hun i gang arbeidet med å dra røtter. Au, au, au! Au, au, au! Det gjør vondt, selv om hun har smørt saft, skal jeg si dere. Au, au, au! Au, au, au! Hun dro røtter etter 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 røtter. Hun dro så mange røtter. Til slutt var hun helt ferdig med hele åkeren. Og det var hun ikke ferdig med før solen så vidt begynte å stige opp på himmelen. Hendene hennes, de var store som vedkubber. Sånne svære. Hun klarte nesten ikke å gjøre noe som helst. Men likevel så kaster man ikke brennesle. Det hun gjorde, det var å bunte det sammen. Og så kastet hun det i den nærmeste bekken hun fant. Og der lot hun det bare ligge. Og da får vi se senere kanskje hva hun bruker det til. Ja, ja, nå holder du snavla på deg. Din juksefant. Jeg skal se, hvor var vi nå? Brennesle, ja. Når hun er ferdig, så sitter den gamle kjæringa si på stubben sin igjen. Jeg syns du var litt treig, jentunge. Du kunne vært litt raskere. Nå har jeg en ny jobb til deg. Vi må jo få sådd korn uti her. Men problemet er at så vi korn ut her nå, så kommer de kråkene som bor bort på bakken der borte til å spise hvert eneste korn. Så det nytter ikke. Så du må sørge for at kråkene lover å ikke spise kornet mitt. Er det greit? Jentungen, ja, ja. Jeg skal prøve så godt jeg kan. Så den går av gårde bort til der hvor kråkene bor. Og de kråkene er ikke mye glad i mennesker. Eller rett og slett, de er veldig glad i mennesker. Men de er ikke glad i å prate med dem. De er mer glad i å spise dem. Så når hun kommer nærmere og nærmere, så kommer også kråkene nærmere og nærmere. De flyr ned mot henne, stuper ned mot henne og drar henne i håret. Au! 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 Og drar henne i klærne. Au! Au! Men hun går likevel videre, helt til det treet hvor redet er. Og der får hun se en diger kråke. En kråke som er større enn den der kråka i kråkevisa, skal jeg si dere. Det var bare en sånn fislekråke. Og den svære kråka ser ned på henne. Hva er det du vil, nydingsdatter? Sier kråka. Jeg er her for å sørge for at dere lover at dere ikke spiser kornet til volva. Hva skal vi spise da? Så ser kråka ned på bakken under redet. Der ligger det masse knokler og bein. Bein etter mennesker. Og ser ned. Hva skal vi spise da? Disse nydingsbeina her, de er ikke så mye som en kjertslintre på. Hva skal vi spise da? Jeg kan skaffe mat til dere, jeg, sier jentungen. En skropp, for eksempel. Av et eller annet slag. Greit. Skaffer du oss en ny skrott? Så skal vi love å ikke stjele kornet til volva. Så jentungen drar derfra. Og det hun gjør, er at hun går sporenstreks til reven. Og sier, kjære rev, du er nødt til å hjelpe meg. Du må hjelpe meg ut av denne knipa. Fordi jeg må ha en gammel skrott til kråkene. Reven sier, ja. Jeg har en gammel elgskrott oppe i skauen som jeg har gjemt unna som vinterføde. Du kan få den hvis du lover å fôre på meg neste vinter. Denne vinteren, neste vinter, neste vinter, neste vinter, og neste. Hele ni vinter.
lettere vil jeg ha fôr av deg. Jentungen har ikke noe valg annet enn å si, ja, ja, jeg lover, jeg skal gi deg mat i 9 vintre. Sånn er det, at reven og jenta drar langt, langt, langt inn i skogen til et elgkadaver. Og det kadaveret ligger der en stund, så jo nærmere de kommer, jo verre blir lukta. Og de kommer helt til skrotten, og den er diger. Det er en gigantisk elgokse. Så jentungen, hun begynner å slepe denne elgoksen bort til der hvor kråkene bor. Det tar en veldig lang tid. Det tar hele 9 dager og 9 netter å slepe dette råtne, stinkende kadaveret bort til kråkene. Og hver natt er de nødt til å passe på kadaveret, så ikke andre rever eller ulver eller andre kråker eller udyr kommer og stjeler skrotten. Endelig så kommer hun frem til kråkene. Kråkene blir kjempefornøyd. Å, meget bra! Godt skrotten kjøpt er det vi vil ha! Og sånn er det at kråkene lover å ikke røre kornet til volva. Jentungen går tilbake til volva, og da sitter volva på stubben din. Ja, du er skikkelig treig, synes jeg. Så du... Men jeg har ikke sett deg kråke siden i dag morges. Så du har vel gjort jobben din. Nå har jeg en jobb til. Og det er som så at storoksen har slitt seg fra tauet sitt igjen. Det er nemlig sånn at storoksen er ikke noe særlig glad i stygge tau. Han mener at stygge tau gjør at den blir stygg, og da vil ikke kuen av han. Så du må... Pass, binde storoksen til pålen der. Jentungen tenker, jøye meg. Da må jeg også ha et sterkt tau. Hvis alle tauene har brukt, har blitt slitt. Men hva skal jeg gjøre? Det må jo være et fint tau også. Og det er da hun kommer på at hun har jo masse brennesle som ligger og rotner nede i elva, nede i bekken. Så hun går til brenneslene, plukker det opp av elva, og så begynner hun å banke disse stilkene, dum, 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 dum. Og hun karrer fiberne ut av brennesle. For noe dere kanskje ikke vet, er at brennesle er en av de kraftigste fiberne vi finner i naturen. Det er en av de tingene som vikingene lagde sine klær av. Når hun har lagd massevis av tråd fra brennesle, så farger hun det, sånn som dere kan se uten av meg der borte. Hun farger tøy. Hun farger de vakreste farger. I gult, oransje, og rød og blå til og med. Og med de fargede trådene så setter hun seg ned og lager en brikkevev. Har dere sett det her borte? Har noen lager det? Ja. Dere vet hva det er? Du har sett det. Det er brikkebånd. Brikkebånd, ja, men vi kaller det brikkevev. Nei, det gjør vi ikke. Jo, da gjør vi. Men hun lager ikke sånne tynne bånd sånn som de lager her borte. Hun lager et brikkebånd så bredt, bredere enn en smeds hånd. Så bredt er dette båndet, med de vakreste farger. Og når hun er ferdig med det, så går hun bare rett bort til storoksen, som står borte i haugen der borte. Og så sier hun til storoksen, ære det storokse, jeg har lyst til å fare ære deg dette båndet. Tar du på deg det, så kommer alle kuene til å bli helt gærne etter deg. Og da svarer storoksen, «Må? Mener du det?» «Ja, det er helt sant. Jeg kan ta det på deg hvis du vil.» «Ja, det hadde vært gjevt.» Så jentungen trer brikkebåndet over halsen til oksen, knyter det godt fast, og så er det en enkel sak for henne å bare leie oksen av gårde til der pålen er, og binde den fast. Og der står oksen selv den dag i dag, selv om han er død for lenge siden. Sånn er det at jentungen får lovord til og med fra volva. Ja, du var litt treig, synes jeg. Men du har nå gjort jobben godt. Nå er det slik at jeg vet hvor begre er. Din far kom fra England. Og hans tro var kvitekrist, men han visste godt hvem som skulle passe på dette begret. For det var ingen andre enn Thor med hammeren som kunne passe på begret. Så gjør ditt offer